Minst tre omkommet og fire alvorlig skadet i godstogavsporing på Sjusjøya i Oslo. 16 godsvogner rullet ukontrollert i 8 kilometer gjennom Oslo før de sporet av på Sjusjøya. God ettermiddag, her NRK med nyhetene klokken 17. Tre personer er bekreftet omkommet, og fire er alvorlig skadet etter at et godstog sporet av på Sjusjøya i Oslo i ettermiddag. En person er fortsatt savnet. Ulykken skjedde rundt 12:15. Ulykkestedet blir beskrevet som et katastrofeområde. Store redningsstyrker fra brann- og redningsetaten er sendt til Ormsund etter at et godstog kolliderte under dramatiske omstendigheter like før 13:30 i dag. Morten Schrøder var vitne til hendelsen. Får først høre da et forferdelig støy, hvor det kommer da et tog i en vill fart og braser da inn i en trailer. Og ja, det er det første jeg ser. Da fortsetter altså godstogene tvers gjennom traileren og treffer bygget bak meg her. Hva gjør du da? Nei, altså, jeg oppfatter jo ikke at godstoget har gått helt ut hit. Det vi ser er jo en 6-7 vogner som ligger velva, hvor en vogn har truffet en annen trailer. Og det første vi gjør da er jo å få den karen ut av traileren, for han var jo da skadet, men veldig greit sånn i situasjonen å være. Og det går en liten stund før vi oppfatter at toget har gått videre ut hit og gjennom en terminal og ut i fjorden. Det får ikke vi med oss før ambulansen kommer. Tre personer er foreløpig bekreftet omkommet. Nå jobber politiet med å kartlegge skadene på ulykkesstedet. Vi fortsetter letinga, for vi savner én person. Vi har fått bekreftet at tre er døde, at fire er skadd. Tre av dem er kjørt til Ullevål, mens en er kjørt til legevakt. Godstogene var ikke festet til et lokomotiv da ulykken inntraff. De tilhørte selskapet CargoNet. Nei, vi vil ikke spekulere noe om årsaksforholdet, men det er som sagt 16 vogner som har rullet ned, og vi er nå i full gang sammen med politi og brannvesen for å finne ut rundt årsaksforholdet. Hvordan ser det ut der dette har skjedd? Det kommer meldinger om at toget blant annet havnet i sjøen. Jeg er på vei ned dit nå, så jeg har ikke oversikten over det, men det er jo naturlig at dette er jo et vognstamme da, som har gått i en bygning og i sjøen og ser jo ut deretter. Hovedredningssentralen i Sør-Norge har sendt redningshelikopter til stedet, og ambulanser ble også sendt ut. Stengning av Mosseveien har ført til store bilkøer. Ja, reporter Martin Fjørtoft, er det blitt noe mer avklaring rundt denne personen som skal være savnet? Her er det foreløpig ikke funnet noen flere personer i ruinene, men søket pågår. Det kan jo være at det er mennesker som er tatt av disse vognene som ikke er meldt savnet. Og dette kan du fortelle oss mer om, Oddleif Sveinungsen ved Krimvakta i Oslo. Hva er det som foregår av arbeid bak oss nå? Det vi har gjort nå, det er at vi har fått inn en spesialkrane for å løfte opp disse vognene som ligger i sjøen. Årsaken til at vi gjør det er for å sikre området i sjøen slik at froskemenn kan komme ned og søke etter eventuelle mennesker som kan ha vært gått over kajkanten. Hva med som er sammenrast? Ja, det vil vi ta etterpå. Vi vil prøve å løfte vekk denne bygningen for også å se der om det kan ligge personer. Der er det blant annet en trailer, er det ikke det? Ja, der står noen biler, blant annet en trailer. Den har vi vel for så vidt fått søkt gjennom, men det ligger såpass mye materiale over vognene som står der at vi er avhengig av å fjerne dette for å kunne få med sikkerhet fastslått at det ikke finnes personer der. De tre omkomne som er funnet, hvor fant dere de igjen? Ja, da fant vi to av dem like bak meg her, i nærheten av vognene, og så fant vi en tredje litt lenger bortover da, som ca. 100 meter fra disse. Hva kan du si om hvem de omkomne er? Foreløpig så er ingen av disse fastslått noe sikker identitet på, så det kan jeg ikke si noe om foreløpig. Hva gjør dere nå videre i etterforskningen av denne saken, politimessig?
Nei, nå må jo politiet sammen med havarikommisjonen prøve å finne ut hvorfor dette kunne skje, og hvorfor et slikt stort vognsett kunne slippe løs ifra Alnabru og havne her nede. Det er jo litt underlig at noe slikt kan skje, men det blir jo da politiets oppgave å prøve å finne ut av. Det siste vi hører herfra er jo at det blir en omfattende gransking både fra politiet og havarikommisjonen, mens så fortsetter da søket etter mulige savnede personer. Men nå er ikke politiet sikre på at det er en savnet person, men de tar alle forholdsregler og søker gjennom området som om det skulle være noen i ruinene eller i vannet på katastrofeområdet. Takk til deg, Martin Fjørtoft på Sjusøya. 16 løse togvogne har drept mindst 3 i Norges hovedstad Oslo i eftermiddag. Vognene nåede at drøne omkring 8 km gennem byen, før nogle af dem endte i havnen, og andre væltede på kajen. På deres vej gennem byen slæbte togvognene adskillige køretøjer med sig og ødelagde også en kontorbygning. En er endnu savnet, og frømænd har ledt i havet, mens politiet leder med hunde på land. Havarikommisjonen vil hastebehandle togulykken på Sjusøya. 3 mennesker omkom, 4 skadd. Regjeringen er ansvarlig hvis hele FN-operasjonen i Tsjad rakner, sier Kristelig Folkeparti. Utbredt eksamensjuks blant norske studenter, viser undersøkelse. Bare et fåtall blir tatt. Og Drammen er seriemester i håndball for 4. gang etter knusende seier over Follo. God kveld og velkommen til Dagsrevyen 21. Havarikommisjonen har god tro på å finne årsaken til den tragiske togulykken på Sjusjøa i dag, der 3 personer omkom. I løpet av 30 dager regner kommisjonen med å kunne forklare hvorfor 16 godsvogner i høy fart braste inn på kaiområdet i Oslo i ettermiddag. I kveld startet det krevende arbeidet med å heve togvognene som ligger i sjøen her på Sjusjøa i Oslo. Ved hjelp av 2 spesialkraner skal vognene løftes på land, slik at dykkere kan få gjennomsøkt havnebassenget. Nå prøver vi å få gjennomsøkt stedet skikkelig, slik at vi er 100% sikre på at ikke det ikke finnes personer, hverken under bygninger eller ute i sjøen hvor det ligger 3-4 vogner. Tidligere i dag ble det slått full katastrofealarm. På kaianlegget var situasjonen kaotisk, ødeleggelsene var massive. Kort tid før hadde 16 godsvogner, som til sammen veier flere 100 tonn, løsnet på Alnabru. Så startet den ville ferden nedover mot kaianlegget på Sjusøya. Jeg drev og lastet bilen min og får da høre da et voldsomt støy, hvor da det kommer et tog uten lokomotiv i vilfart, som da braser inn i en lastebil her, før det da går videre ut på havneområdet og gjennom en terminal og ut i sjøen. Kan du beskrive litt hvor kom det fra, hvordan så det ut? Togsettet har vi fått høre kom fra Alfaset, og kom jo da der bortenifra og videre innover på kaiområdet her. Og med en voldsom støvsky etter seg, og de siste vognene er ikke i nærheten av å ligge ned på skinnen engang, så fort går det i toget. Like før hadde Jernbaneverket desperat prøvd å stanse de løpske vognene ved å styre det inn i en murvegg. Men farten var for stor, vognene knuste sperrene og raste videre. Det endte katastrofalt. 3 mennesker omkom da vognene traff terminalbygningen med en voldsom kraft. Jeg vil anta et sted mellom 110 og 120 km kom det toget. 16 godsvogner av 31 tonn stykke. Hva tenkte du da? Jeg tenkte at det her kommer til å få fatale konsekvenser med et godstog her nede på det lille havneområdet som er igjen her med så mye trafikk, at dette her kommer til å gå dårlig. Spørsmålet Havarikommisjonen nå må prøve å finne svar på er hvordan dette kunne skje. Det hele startet jo på Alnabru, da, så vi må jo begynne å se der. Hva er det som har gått galt der? Når tror du dere kan ha noe svar på hva årsaken til ulykken var? Vi tar jo sikte på å kunne gi i hvert fall et begrunnet svar så langt det er mulig da, i løpet av en 30-dagersperiode. Da skal vi ned på ulykkesstedet. Olav Rønneberg, er det sånn nå at politiet altså ikke lenger leter etter personer i området?
Nei, det helt riktig. Ingen meldt savnet, og de som var savnet holdt jeg på å si, har gjort rede for. Det altså tre omkommende bekreftet i denne ulykken. Det fire personer som skadd, derav en kvinne på 35 år som da kritisk og ustabil. Og vi har med oss politiet her, politiets innsatsleder Grete Lørland, og hva skjer videre på stedet utover kvelden her nå? Nå har vi satt i gang arbeidet med å heve de togsettene som ligger i vannet. Underveis her så vil vi ha dykkere ned i vannet for å søke etter eventuelle personer. I tillegg så starter vi også arbeid med å rive det bygget som togsettet har kjørt gjennom. Og der også, underveis, så vil vi ha inn hunder for å søke i massen etter hvert som vi tar bort bygningsmasse. Det arbeidet med å få togvognene opp av vannet, hvor krevende det? De er forholdsvis tung, så de jobber med å sikre materiell, sånn at det vil foregå på en sikker og god måte. Er det grunn til å tro at dette arbeidet vil pågå enda en del timer utover kvelden og natten her? Ja, det er uvisst å si hvor lenge vi kommer til å jobbe her, og hvor lenge det vil være sperringer i området her. Men dere leter ikke etter noen savnede her? Vi har ingen savnet. Sier vi takk til Grete Lørland, og som vi hører også, arbeidet her på ulykkesstedet, det fortsetter utover kvelden og natten.